Hei, mitt navn Torbjørn Aas og politimester i Vestfinnmark politidistrikt. Velkommen til Facebook-siden vår. Vi håper at du her vil finne nyttig informasjon, og at du også vil benytte anledningen til å delta på og bidra til diskusjoner, eller komme innspill, ros og ris til politiet. Vi ønsker å være åpen og gjerne ha en dialog med dere som innbyggere på hva vi gjør, og hva vi burde ha gjort og hvordan vi gjør jobben vår. Vi er til for innbyggerne, og det er nødvendig for oss å ha et godt samspill med dere for at politiet skal bidra til at Vestfinnmark blir fortsatt trygt å bo i. Vi håper derfor at du bruker Facebook-siden vår, og at du klikker liker.